Mats Stokkelien skåret kanskje årets mål på Sør Arena. Hvordan får han det her til? Det har jeg tenkt å vise dere nå. Stokkelien har Bolaños for å legge innleggene. Jeg har Anders. Viktig at vi da får venstrearmen ned, så vi ikke skyter over. Og så beina i riktig posisjon. Så ser vi innlegget kommer. Ja, det ser ut som jeg trenger litt hjelp. Her har vi altså Mats Stokkelien, sin beste venn og hemmelig våpen når det gjelder å score flotte mål. Men vi holder fortsatt handa ned. Vi står med beina i riktig posisjon. Innlegget kommer. Det er jo enkelt. Det er jo bare å begynne å spille fotball igjen.